Og i oppgave 5.5, oppgave C, så skal vi igjen trene litt på å derivere eksponensialfunksjonen. For nå som vi vet at eksponensialfunksjonen dukker opp veldig mye i naturen, så er vi ofte interessert i å finne maksimale verdier eller minimale verdier, altså ekstremalpunkter. Og da vet vi at vi må derivere. Så her må vi trene på å derivere. Vi kan begynne med f av x her. I den deriverte av f av x er da lik den deriverte av 50 e. Og nå kan jeg skrive hele det uttrykket i eksponenten som i ute. Så kan jeg derivere u, og u er da kjern. Minus x i annen pluss 2x minus 1. Så husk, her er u er lik minus x i annen her pluss 2x minus 1. Og g er 50 e i ute. Ok? Derivere e i ute er bare e i ute. Så 50 e i ute. Så deriverer vi den her. Det blir minus 2x pluss 2 minus 0. Sett inn igjen for u, så får vi 50 e i minus x i annen pluss 2x minus 1 gange med minus 2x pluss 2. Null forsvant da. Kan forenkle den her litt. Kan trekke to tall ut, så får vi da 100. E i minus x i annen pluss 2x minus 1. Trekker vi ut 2, så får vi 1 da, og minus x. Så bytter rekkefølgen på x og 2, så får vi da 1 minus x. Sånn. Okay. Oppgave 3. F av x er lik tredje kvadratrot av e i x. La oss oppgave 2 dette her. Da skriver vi d av f dx er lik d dx av tredje kvadratrot av e i x. Men tredje kvadratrot, hva er det igjen nå? Jo, kvadratrot, hvordan skal vi håndtere dem? Potenser, ja. Og e i x er jo allerede en potens. Og en potens oppe i din potens, da ganger vi med hverandre. Så her kan vi rett og slett forenkle funksjonen litt. Vi deriverer ikke her nå. Vi skriver 1 i tredje her, så vi er i x opphøyd i 1 tredjedel. Det er kvadratrota, tredje kvadratrota. Men nå vet vi at nå skal vi gange disse eksponentene med hverandre, for vi har e i x opphøyd i 1 tredjedel. Nå opphøyd i opphøyd, da skal vi gange eksponentene. Så da kan vi skrive sånn her. D dx av e i 1 tredjedel gange x, sånn. Yes, men nå er vi in business, for nå kan vi bruke kjerneregelen igjen. Du, så deriverer vi e i ute, så deriverer vi x av u-kjern, som er 1 tredjedel x. Så kjernen er jo da den oppe der. E i ute er bare e ute, og nå skriver vi inn for u med en gang. Det blir 1 tredjedel x, ikke minus, gange derivert, som er 1 tredjedel. Som er altså lik 1 tredjedel. Kan skrive u her da, bare sånn det er gjort. Og så sette inn for u. E i 1 tredjedel u. Vi vet at dersom svaret står som en kvadratrot, eller oppgaven står som en kvadratrot, skal vi også svare som en kvadratrot. Så her kan vi da skrive 1 tredjedel tredje kvadratrota av x e i x. Sånn. Oppgave 3. Samme taktikk. Vi tar tredje kvadratrota opphøyd i 1 tredjedel og ganger eksponentene med hverandre. D f dx
er lik d, dx av tredje e minus xt er lik, nå skriver vi om som en tredjedel, e minus xt opphøyd i en tredjedel, sånn. Ganger vi eksponentene med hverandre, så får vi sånn. Deriverer den her, er rett frem. Du av e ute ganger kjern minus en tredjedel x. Den deriverte av kjern. E ute blir e ute ganger minus en tredjedel. Så vi får inn, når vi setter inn, minus en tredjedel e i minus en tredjedel x. Sånn her. Setter vi tilbake igjen til kvadratrot, så får vi minus en tredjedel tredje kvadratrotet av e i minus x. Sånn. IV. Her er det bare å legge merke til det, at når vi tar 1 over, er det samme som å ha i minus xt. Så her kan vi da rett og slett skrive bare samme som. Oppgave 3. Fordi siden vi har over brøkstreken, så er det samme som å ha minus her. Så ferdig.